Anders Nedrebø, da er ny serierunde, Notodden. Du har storspilt et par kamper nå, både mot Kongsvinger og Fåbaro, i den grad du kan kalle det motstand i 4. divisjon. Hvordan formen? Nei, den bra. Kjennes fint ut. Jeg merker at jeg har spilt to kamper, men jeg klar for mer nå, så jeg kommer seg fort, så det deilig. Tilværelsen som spiss, det ser ut som du trives bedre og bedre. Ja, kan brukes overalt, så nå spilte jeg spiss og indreløper mot Fåberg, og spilte kant og indreløper mot Kongsvinger, og det gikk greit med alle roller, så det går fint. Hvordan er det blant gutta nå? Nå er det som etter en litt tung start, så begynner det å løsne. Nei, stemningen har vært god hele tiden. Nå har vi begynt å finne ut litt mer, fått litt mer klart hva vi skal gjøre og hva vi ikke skal gjøre, og fått litt mer tro på det vi driver med, så da er det bare å fortsette. Ja, så merker du på treninger også at det er litt... Ja, det er godt humør og god stemning, og gleder oss til match. Ja, Notodden da, hva er tankene rundt den kampen? Nei, jeg møtte litt i andre divisjon før. De er et bra lag. Og de slo, nei, de spiller uøvert mot HamKam i fjor på La Manga, husker jeg. Da så jeg de, da var jeg i Asker. Da var de veldig bra, men jeg har ikke sett de noen år. Men de har mye spillende, eller de er ganske spillende. Og det er ikke noe lag man skal undervurdere, for da blir de straffet. Det er greit å vise seg frem på Briskeby også. Det har vært litt sånn nedtur for hjemmepublikummet. Ja, de fortjener litt bedre nå, så jeg håper det kommer mye folk da, så kan vi få vise oss frem bedre side. Og da lover du noen scoringer, eller? Ja, må bare fortsette med det. Kan ikke stoppe nå. Lykke til! Jo, takk for det.